Og da skal det lanseres en overdosekampanje 19. juni. Og hvilke type tiltak må vi innføre da? Nå skjer det jo også en del overdoser med heroin og illegale stoffer da, og da er det jo lurt å gå ned og snakke med de brukerne som holder til i området. Folk med brukererfaring. Hva skal vi gjøre når vi skal innføre tiltak for å få færre overdoser i Norge, Torstein? Heroinassistert rehabilitering. Tror du det vil redde liv? Selvfølgelig vil det redde liv. Det vil jo fjerne hele det aktive miljøet på Flatvær. Det vil den økonomiske grunnlaget for all den illegale heroinen som er akkurat i de kvartalene her, og det er ganske mye, det blir borte. Nedgang i overdoser, bedre helsepersonell, bedre tilbud. More places like straight treatment, because this it save many lives, spray treatment, because many people, you know, when we go in there for somebody get overdose, it's get immediately help. Den luka der borte, der får du lov å sette skudd, men du får ikke lov å røyke dop, og det synes jeg er helt absurd, for at når du injiserer det, da er det jo 90% sjanse for at du får en overdose. Tar du å røyke, får du ikke overdose. Nå må du røyke 5-6 gram, men det har ikke lungene plass til. Ja, jeg tror legalisering av narkotika er det eneste løsningen for. Hvorfor blir det en nedgang? Fordi det vil bli mer bruk av narkotiske stoff, kanskje, over det hele. Men det vil bli mindre misbruk av tyngre stoffer. Det første man kan redde folk ifra, det er forebyggende. Ifra barneskole, ifra tidlig barneskole. En time en gang i uka med forebyggende førstehjelp, livredning. Og om livet, overleve livet, hvordan det er å leve, narkotika, alle farlige ting i livet. Lar kunne begynt å se på medisineringen sin, og prøvde flere forskjellige typer medisineringer på pasientene. Det er veldig mange som går med det her av medisinske grunner, for å si det sånn. Som hadde sluppet å gå her hvis de hadde fått det de trenger av en lege. Ja. Er det lett å få det medikamentet man ønsker seg i LAR, eller? Det vet jeg ikke, for i Haugesund var det veldig lett, for da var jeg venninna meg på 21 som sa at de hadde tilbudt inn Subutex. Så da sa jeg at nei, du må aldri finne på å begynne på det, og hun begynte ikke, og nå går det bra nå. Men der nede tilbudt igjen å gå på det. Som jeg i mitt tilfelle har gått på buprenorfin, denne Subutexen, ja, som skal fjerne russug. Det den gjør med meg er at russuget mitt blir 10 ganger så sterkt. Altså det som skjer er at når jeg har i meg det preparatet, så bare kjenner jeg russuget bare kommer helt sånn altså. Og jeg har ADHD, så jeg blir ekstra urolig, ikke sant? Det står jo overalt at personer med ADHD bør ikke gå på Subutex. Men hvorfor går ikke du på metadon da? Nei, for jeg får det ikke. It's much more easy to get Subutex. Yeah. Men yeah, people don't want Subutex, and when they don't get methadone, of course they use heroin. Jeg møtte deg en gang du hadde hatt overdose, ja, på 24-7. Ja, da hadde jeg hatt overdose. Det var en av de dagene. Det var tredje gangen jeg fikk overdose den dagen. Hva gjør de når du får overdose? Nei, det de gjør da er at de setter i deg Narcantil, og så sier de ok, da var han her i liv igjen, ha det bra. Er det bra? Og så drar de, og så er det bare ha det bra, så er du ute på gata igjen. Og det som skjer da er at da har du fått i deg Narcantil, og det gjør at da får du den samme følelsen som du får av Subutex. Da blir du veldig urolig igjen, og da blir det en kamp for å finne noe som kan gjøre meg rolig igjen. Og da er det overdoser kanskje. Da kan jeg smelle i meg en heftig dose med heroin for å klare å roe meg ned. Og det kommer overdoser da. Den motgiften funker jo bare et par timer, så går folk
gikk rundt og litt uggende og så prøver å bli frisk igjen så fort de får tak I en ny dose. Så ikke det litt spesielt risikabelt? Det livsfarlig, for da begynner plutselig alle dosene å funke samtidig når motgiften borte, og da det bare å håpe at man ikke alene. Ja. Tror du politiaksjonen spiller noen rolle I forhold til mengden overdoser? Ja, jeg tror den spiller inn. Nå gjemmer folk seg mer bort fra politiet og bort fra allmennheten der hvor de ikke ble funnet. Og så gjemmer seg I bakgårder og setter doser. Det blir lett vanskeligere nå å oppdage de som har fått en overdose som man ikke får reddet I, ja. Tenker du? Absolutt, av den gruppen som ikke bruker sprøyterommet, og sprøyterommet også et tiltak som veldig bra, som kunne vært utvidet. For eksempel, I'm alone and I go in some garage and I take it overdose, then finish. Then no one there to save you? Absolutely. But is it big enough, the injection room? No, it's, I mean, it's... Alle sprøytenarkomaner burde ha motgift på seg hele tiden. Mm. Når jeg var aktiv så hadde jeg det så ofte jeg brukte den opp. Men det så mange som sier at man stikker jo for seg selv og injiserer I leiligheten. De fleste overdoser skjer I leilighet. Vil det da redde noen liv med å dele ut motgift? Ja, altså det jo innlysende at man ikke kan sette motgift på seg selv. Det ligger jo I sakens natur. Ja. Men det sjelden man helt alene. Mm. Og det mange klønete gjenopplivningsforsøk som har gått dårlig, som hadde endt bra med motgift. Opp gjennom året så har jeg vært I mange situasjoner hvor hvis jeg hadde hatt motgift, så ville jeg nok kunne redde liv. Ja, ja. Det tror jeg. Det ganske overbevist om. Jeg håper virkelig ikke at det blir mulighet for det. Ja. At det legger til rette for at skapet det? Ja, jeg I hvert fall veldig for det. Jeg synes til syvende og sist at om man putter I kroppen, burde det være en privat sak. Ja. Og at prøve å kontrollere noe eller forby noe aldri noen gang har fungert. Vi ses til. Mm. Takk skal du ha. Han så flink å snakke at han har fortalt det vi trenger å vite om å forebygge overdoser. Tusen takk skal du ha, det var kjempebra. Ha det.